snakke med deg og spørre om du kan kort gjøre rede for de viktigste ankepunktene dine mot dagens ordning I pressens faglige utvalg. Det at at journalister og redaktører kan begå det jeg kaller karakterdrap med svært liten risiko for å bli arrestert. Makt korrumperer, og den makten journalister og redaktører forvalter, den reell, og det akkurat som en manmakt, den kan korrumpere. Det må være en slags motmakt, og altså, jeg har skrevet hele veien at det mye godt å si om PFU. Jeg imponert ved mange sider ved PFU, men det viser seg at den etiske standarden blir ikke bedre I dette landet her. Den blir snarere verre. Og det har falt I mitt lodd å bistå personer som blitt rammet på det aller, aller, aller hardeste. Og vi skal huske litt på alvoret her. Noe av det vi reagerer mest på, og det tror jeg gjør oss alle, det når personer blir dømt og straffet for noe de ikke har gjort. Per Liland, Fritz Moen de mest alvorlige tilfellene. Det det vi kaller justismord. For mange mennesker så pressomtalen like ille som en arrestasjon, for eksempel. Det vet vi I dag. Medieoffersyndrom faktisk blitt en diagnose. Så jeg tror vi skal huske på å være klar over at de aller fleste her vant til å være I søkelyset, mens veldig mange mennesker ikke det. Og det å bli rammet av knallhard presseomtale for den som virkelig ikke har gjort noe galt, det helt forferdelig. Og jeg har møtt mennesker som blitt helt ødelagt av det. Og det grunnlaget for mitt engasjement for at jeg her I dag. Ja. Helge, du har også, hva skal jeg si, meldt deg på en diskusjon om kanskje ikke så mye PFU som generalsekretærens rolle. Kunne du kort også gjøre rede for ditt standpunkt om dette? Ja, jeg går ifra at du mener den artiklen vi skrev om presseetikken etter Kokkvold, der kommer forholdsvis rosende omtale av Per Edgar, som står her på min side. Jeg vet ikke om han opplevde det helt slik ut fra tilbakemeldingene, men det som I alle fall har vært mitt utgangspunkt, det det som har skjedd I England. Og så har jeg prøvd å tenke meg 4 år tilbake I tid. Var det noen I pressemiljøet I England som tenkte at det skulle utvikle seg på den måten som det har gjort, altså hvis jeg ser tilbake? Og det klart at det spesielt det som har skjedd I England. Men jeg mener at det forteller noe om den risiko vi løper ved å ikke tenke godt igjennom hvordan vi gir et godt grunnlag for den selvdømmeordningen som vi har. Og jeg virkelig får den selvdømmeordningen som vi har I norsk presse, men jeg også veldig opptatt av at den skal ha et svært godt fotfeste, og at vi arbeider med den kontinuerlig, både I forhold til hver varsomplakaten og I forhold til de organisatoriske spørsmålene, før det begynner å brenne under føttene på oss. Når det først begynner å brenne under føttene, da det virkelig vanskelig og krevende. Og et av de tingene jeg da stilte spørsmål ved, det generalsekretæren sine mange roller. Og jeg har tenkt meg litt sånn, ganske enkelt, det noen institusjoner som etter 22. juli nok hadde tenkt at de skulle ha gjort så veldig mye mer på forhånd. Og så kom den Alexandra Bekkjørv og en 8-9 stykke til og begynte å granske de institusjonene. Og fortelle blant annet om at det var ressurser som ikke fant hverandre. Og da har jeg tenkt, hva om en Alexandra Bekkjørv ble utfordret eller gitt I oppdrag å granske Norsk Presseforbund og PFU og hele ordningen? Da jeg veldig redd for at hun kunne ha kommet til med en konklusjon at det her det ressurser som har funnet hverandre litt for mye opphøyd I en person, nemlig generalsekretæren I Norsk Presseforbund. Jeg mener at det for mange, det noe svakhet ved at en person
har så mye makt, og da sier de utifra en situasjon der vi begynner å bli gransket. Og da mener jeg at det riktige i en sånn sammenheng ville vært å ta tak i dette når Per Edgard nå skal slutte. Fordi jeg tror det er helt urealistisk å tenke at en person som blir ansatt som generalsekretær i Norsk Presseforbund vil sette i gang med et reformarbeid som skal redusere egen makt. Det er min og vår min bakgrunn for dette. Og så ser jeg at Per Edgard har lagt ut det som at jeg får Leveson, er det det han heter, eller Livesen? Leveson. Ja, Leveson. Jeg har overhovedet ikke lest han i hele tatt. Jeg vet ikke hva han, jeg vet bare i bruddstykket hva han står for. Jeg tror jeg ikke støtter han på noen måte. Jeg står klart på en selvdømordning, men jeg mener likevel at vi har en del arbeid som kan gjøres, og mener at dette hadde vært en svært god anledning til å trygge fundamentet for en norsk selvjustisordning. Ja, da ser jeg nesten at Predegas er klar til å svare, men vi skal starte med Håkon Borud. Vi har jo allerede nå to ganske store debatter, tror jeg, som ligger på bordet, men den første er dog den vi primært inviterte til, og da er jo åpningsspørsmålet mitt til deg. Er det slik at det faller pressen lett å bedrive karakterdrap uten risiko? Ja, jeg får jo først beklage at jeg ikke ligner på Hilde Haus her. Men jeg trives veldig godt under lysekronen her, det må jeg si. Det er veldig hyggelig. Hvis jeg kan ta et steg tilbake, så har jeg prøvd å lese litt hva Anders Cappelen har sagt, og hva noen av påstandene har sagt, og hva han sier nå. Det er jo sånn at PFU alltid kan bli bedre, og vi skal lytte til kritikere. Og når jeg hørte nå, så var jeg sånn, ja, enig med veldig mye som Cappelen sier. Jeg. Det som jeg synes har gjort debatten er litt vanskelig, er at det har vært så personfokusert. Det har vært Syse er alltid konfliktsky som sitter her. Riber Sparre som sitter der nede, han må fjernes fordi han mangler uavhengighet og evne til å sette seg inn i sakene. Kokkvold er stokkonservativ, presseetisk fundamentalist, og det er sikkert noe gærent på meg også. Det gjør debatten så vanskelig om hva er det som er faktisk galt med PFU, hvis det er noe galt med PFU. Jeg mener selvfølgelig at en selvdømmeordning er riktig, og jeg hører ingenting som styrker noe annet. Jeg synes også det er problematisk at organisasjoner utenfor pressen skal peke ut mennesker fra allmennheten av mange grunner. Og jeg synes for øvrig også det er helt feil at den etiske standarden er verre enn noen før, det er den ikke. Er det lett for norsk presse å, hva sa du, å bedrive karakterdrap? Ja, nei, det mener jeg jo absolutt ikke. Dette er jo vanskelige diskusjoner vi har hver eneste dag. Hvor går den grensen? Og så finnes det ikke noe absolutter. Vi driver ikke med juss, og det finnes ikke noe absolutter, og det gjør det vanskelig. Jeg aner at du kanskje har en annen definisjon av karakterdrap enn det jeg har. Norsk presse går for langt noen ganger, ja, og da blir det sagt fra. Så er det jo sånn at av de sakene som var oppe til behandling i fjor, som var oppe til uttales i fjor, så var det 50% endte med brudd i en eller annen form. Så vi sitter jo ikke som noen sånne sulliker i PFU og bare godtar alt som kommer fra pressen. Tvert imot, jeg har ikke vært fast med dem lenge, og jeg opplever et PFU som aktivt leter etter noe man kan felle mediene på når klagene kommer. Camilla, kjenner du igjen pressen slik Cappelen har beskrevet den? Du har jo tross alt sittet en stund og behandlet noen saker. Jeg har sittet etter hvert ganske lenge i PFU nå som var av det siste året. Men for det første så er det jo umulig å være uenig med en del av det Cappelen sier, at det selvfølgelig, det ligger jo på en måte analytisk innhold til det han har sagt, at det å begå karakterdrap, det er ikke bra. Så hvis pressen gjør det, så er det ikke bra. Jeg tror av og til den gjør det. Og jeg tror av og til den gjør de saker som ikke blir klaget inn. Det er jo en svakhet man kan tenke seg med utvalget, at vi er avhengig av i det store og det hele, selv om generalsekretæren har initiativrett, som blir sjelden brukt, at vi er et reaktivt organ. Vi tar klager der de kommer.
Jeg skulle gjerne sett at pressen var annerledes enn den var på veldig mange områder. Men så må man også skjønne at man arbeider på en måte i en virkelighet som på en måte er gitt, og så må man prøve å gjøre det beste ut av tingene der. Jeg tror vi er ganske strenge med det med karakterdrap. Jeg ser også til min glede at mediene er veldig opptatt av og ulykkelige for når de blir felt i PFU. Av og til er de veldig sinte på, selvfølgelig. Jeg tror at en av de store fordelene med en selvjustisordning er nettopp at det er få ting som gjør folk så motivert til å følge regler som at det er regler som de identifiserer seg med og som deres profesjon, de forstår seg selv som en profesjon og tilslutter seg disse reglene, da er det vondt å bryte med dem. Hvis reglene kommer fra andre som ikke kan noe om det du gjør, så blir det på en måte et moralpoliti som du nok synes kan være ubehagelig, men som du innerst inne ikke bryr deg om. Så disse reglene, fordi de er interne, de er selvmotiverende. Det tror jeg er en veldig styrke med PFU. Det er selvfølgelig sånn at vi ikke alltid, sikkert i ettertid, vi tenker at det var riktig avgjørelse vi gjorde, men da skal man også huske på at på klokskapens gilde lys, så er det ofte fordi at veldig mange ting har kommet frem, som vi ikke visste på det tidspunktet. Det gjelder da utvalget, som ikke driver egne undersøkelser. Det ligger også som en kanskje en svakhet i ordningen, at vi ikke er noe etterforskningsorgan. Men det vil også være at det er en svakhet fordi at pressen må arbeide med en viss tidspress, ha en viss tempo på sakene, sånn at ting de kunne ha visst hvis de hadde ventet en uke eller en måned eller en dag enda lenger, ville gjort at ting hadde vært sett annerledes ut. Så en ideell verden så ville selvfølgelig ikke sånne karakterdrap ha funnet sted, men på grunn av mange reelle hensyn så vil det av og til være tilfelle at folk føler seg veldig skadelidende av det som har skjedd. Nå skal du også si at vi får utrolig mange klager fra folk som, hvor det ikke er begått noe feil annet enn at de opplever det som utrolig ubehagelig at de feilene de har gjort, kriminalitet og sånn, at det kommer for dagen. Så vi kan jo heller ikke bruke folks resepsjon, altså hvordan de selv opplever å være på forsiden av Dagbladet, for å bruke et sånt eksempel. Det er ikke noe kompass for at det er blitt begått et etisk overtramp. Så i skjæringspunktet mellom et sånt objektivt lys og noen subjektive vurderinger befinner vi oss alltid. Per Edgar, la oss ikke gå rett på generalsekretærens rolle, men gå via PFU. Kan PFU bli bedre enn det er i dag? Det er klart PFU kan bli bedre enn det er i dag. Jeg ser jo, man snakker veldig mye om PFUs svakheter, men jeg har jo lyst til å si et par ord om PFUs opplagte styrke. De som Tor Voie sitter her og har vært sammen med andre PFU'er rundt om i Europa og vet hvor heldige vi er i den forstand at vi har skapt noe som er unikt i verden, nemlig et system hvor, takket være dere redaktører, hvor man med 100% lojalitet stiller opp bak systemet, trykker kritiske og fellende uttalelser. Også Trygve Hegnar gjør det, selv om han skjeller ut PFU samtidig, hvilket han naturlig, som er hans selvfølgelige rett. Kanadierne hadde en gjennomgang av presseetikken rundt om i verden, og kom til at den norske, den er enkel, den er brukervennlig. Det ble kalt one stop shop for grievances. Altså, vi dekker både alle typer medier, trykt presse, nettaviser, radio, TV, alle typer pressefolk, eiere, journalister, redaktører, fotografer. Og det er, vi har sluppet dette som nå svenskene opplever, og som en rekke utvalg rundt om i verden opplever, at store mediegrupper hopper ut og inn av systemet. Man nekter å trykke en fellende uttalelse, eller hvis man er blitt felt en gang, så i ren demonstrasjon, så feller man en gang, så trykker man en gang til. Jeg var i Irland for et par år siden. Noe av debatten der var, hva gjør vi med
medier som ikke trykker våre fellende uttalelser, og de spurte meg, hva gjør dere? Så det er en helt uaktuell problemstilling. Norske medier er lojale. Så er det tre ting til jeg vil nevne med norske ordningen. Den er mer åpen enn noen annen etikkordning i verden. De er overrasket, tilnærmet sjokkert over at vi åpner halvparten av sakene for publikum, at vi web-overfører tre saker på hvert møte. En annen styrke er at vi behandler klager mot pressefolks adferd. At vi behandler klager fra tredje person, det gjør ikke den danske, det gjør ikke den svenske. Og i tillegg så har vi mer enn noen annen etikkutvalg i verden også trukket inn andre instanser. Vi trakk inn advokatforeningen da vi reviderte identifiseringspunktet 4-7. 4-8 var et samarbeid med barneombudet. Vi har nå et samarbeid med likestillingsombudet da vi reviderte plakaten når det gjaldt omtale av selvmord og selvmordsforsøk, så inviterte vi 8 forskjellige instanser, og forskerne på Blindern fikk også gjennomslag på sine forslag. Så dette er også unikt. Altså, nettopp fordi vi er så fri fra alle andre institusjoner, nettopp fordi vi er så trygg på vår uavhengighet, så har vi våget å og appellere til sivile samfunn rundt oss. Og det er en styrke ved dette systemet som ikke kan understrekes godt nok. Så vil jeg si til Helge, du tegner en karikatur av min rolle. Og du sier jo masse pent om meg, det må jeg takke for, men det er klart det er en karikatur av min rolle. Kappelen har snakket om mitt livsverk. Det er jo ikke mitt livsverk. Altså, jeg har etter beste evne forsøkt å forbedre og kultivere dette systemet, men det er jo 3 generasjoners norske pressefolk som har klart å skape dette systemet. Kappelen, helt til slutt, har jeg jo snakket med en del i telefonen, og jeg vil ha sagt også offentlig at Cappelen har vært en god klager for sine klienter. Han har en betydelig presseetisk kompetanse, og jeg må også innrømme at et øyeblikk, så for et par år siden, så kom jeg til at Cappelen er faktisk så pressekritisk at jeg til og med vurderte om jeg skulle foreslå han som medlem fra allmennheten i pressens faglige utvalg. Men det jeg misliker med Cappelen, det han har holdt på med nå, er disse tekstlike egenannonsene for sin egen virksomhet som klageskriver. Han driver med under titelen overgripernes egen domstol. Det må Anders Cappelen gjerne gjøre. Men hvis Anders Cappelen klarer å skape det inntrykk at man må være ressurssterk for å vinne fram i PFU, da bidrar du til å skade systemet. For det er ikke riktig. Altså, det ligger ute en undersøkelse på advokatklager kontra andre klager, mens 48% av de sakene som kom til behandling i utvalget i 2012, der vant klagerne fram. Når det gjaldt advokatklagerne, så var det bare 40% som nådde fram. Og jeg tør si med hånden på hjertet at vanlige mennesker som klager, de har like stor sjanse til å lykkes som alle andre. Så er det noen veldig kompliserte saker hvor det kan være viktig, og det kan i noen tilfeller også være avgjørende at det er en god klage. Og Cappelen har skrevet noen gode klager. Det er ingen grunn til å legge skjul på.